Hallo, i dag så har jeg tenkt å lage en day in life. Rene vlog. Jeg vet jeg har vært borte litt mye i det siste. Jeg har lagt ut mye av samme klippene og sånn. Mye ski og sånn her. Men nå har jeg faktisk sommerferie. Hadde siste eksamen i går. Så nå skal jeg være en uke i Lillehammer før jeg faktisk flytter hjem til Mo i Rana. Og ja, det gleder jeg meg veldig, veldig mye til. Så i dag, kort fortalt, skal på skolen, levere inn bøker, så skal jeg sikkert ut og la med noen kompiser, og ja, vi får egentlig se hva som skjer da. Da har jeg vært og levert inn bøkene på skolen. Da har vi levert inn bøkene på skolen, så nå er vi faktisk ferdig med videregående skolen. Hva tenker du da? Tenker bare kjør da, syden. Kjør syden, ja. For de her to guttene, de skal til syden. Mikkel og Tobias, de skal til Hellas. Ja, Rådås. Og da kanskje vi får se en vlog take over av de her... Støyte karene. Så, nå skal vi bare slappe litt av og redigere litt sånn, så I will check in with you guys. Why are you bullying me? Nå får han Tobias og han Mikkel til syden, så yes, kos deg. Ha det bra. Vi snakkes. Ha det. Takk for kjøsset. Takk for kjøsset. Ha det. Som dere så... Som dere så? Nei. Ok. Som dere så, så ble det ikke noe... Jeg må ha en telefon. Vlog setup. Look at this. Not vlog. Hello. Ok. Siden jeg ikke filmet så mye mer i går, så jeg bestemte meg for å... Så la jeg ut en sånn post i går. Om at jeg skulle filme en Q&A. Som vanlig så er det ikke så mange... Andre enn de nærmeste kompisene mine som har stilt meg spørsmål, men det funkte. Jeg synes det er veldig bra at dere som orker å stille spørsmål, orker det. Så jeg tenker at det er andre Q&A-en på kanalen min. Så jeg skal gå gjennom dem nå. Skal vi starte helt på starten her da. Da starter vi denne Q&A-en med et bang. Hvordan The Høgås, Tobias Høgås, har spurt om blir det mye filming i sommer? Og ja, Tobias, det jeg har planlagt, det er i hvert fall å filme veldig mye med alle dere. Det er Sigurd Vargdal, Ludvig, Selmer, Trym, Thomas og alle andre vennene. Alle som vil være med. Alle. Så har vi han Johan Oksmo, som har spurt om hva er best av sex på eksamen eller stripp. Sigvar, Sigurd Vargdal, pikk eller pung, bang. Det der spørsmålet der svarer jeg ikke på, Sigurd. Hvis du måtte ha sparket Sigurd eller Tobias i ballene, hvor hardt hadde du valgt han Tobias? Sigurd dessverre, det må bli deg denne gangen. Jeg kødda Sigurd, jeg hadde talt om Tobias. Sigurd spurte om, hva har du å si til alle ryktene om at du er Mos største YouTuber? Og nei, altså hvis det er et rykte som går rundt, så må jeg si meg meget imponert med det. Jeg synes det er hyggelig. Jeg vet allerede om noen som er mye mer kjent enn meg. Skal bli større enn noen. Unnskyld. Jeg tar det tilbake. Her er faktisk et ganske interessant spørsmål av Sigurd. Ski eller å filme ski? Jeg må nesten si ski, for jeg synes jo det å stå på ski er helt sjukt artig. Det er faktisk noe... Jeg tror det er noe av det artigste jeg vet om. Men, så det å filme, det er jo også helt sjukt artig. Men jeg tror jeg må velge å stå på ski selv.
Så har han Sigurd spurt, herregud, det var mye Sigurd. Du sa jeg skulle svare på alle, så jeg må vel gjøre det. Hvor mye penger har du brukt på Fortnite? Alt for mye. Alt for mye. Unnskyld. Skal du på luksusfellen? Og det skal jeg. Den kommer vel. Jeg vet ikke når den kommer. Psyk. Sant at du egentlig er 42 år gammel. Det er sant. Hvem er hun Trine Veidahl? Det eneste jeg vet er at Trine Veidahl, hun er en YouTuber fra... Mathias Høgås. Er du forelsket? Nei, nei. Spør han Mathias om jeg liker noen? Nei. Men jeg vet jo at du liker jo... Hva jeg skal gjøre til neste år? Skal jeg hjem, få en jobb der, sommerferie. Skal prøve å filme mest mulig. Så hvis dere har en videoidé, skriv den nedover. Mathias spør også om jeg er glad i regnskav. Jeg er kjempeglad i regnskav. For dem som ikke visste, jeg er halvt same. Og det er jeg stolt av, veldig stolt av. Mathias spør også om, vil du ha kuttet av deg øret for... Vil du ha kuttet deg øret for 228.090 kroner? Nei. Har du speilreflekskamera? Vebjørn Graberg. Jeg må sjekke hvem det er. Vebjørn, hvis du ser det her, du var god på ski. Sjukt god. Det han har spurt om, det er hvordan har NTG vært. Lærerikt, heimlengsel, savnet vennene hjemme, vært litt mye syk. Men alt i alt, sjukt bra, blitt kjent med mange flinke og snille og gode personer. Så jeg er veldig glad for det. Så da kan vi jo ta et spørsmål som er... Litt som om NTG fra Tobias Finnskudd, som jeg går i glasset med. Hva tenkte du om å være ferdig på NTG? Synssykt godt. Så har vi han Isak Nynes. Hvorfor ble du ikke med til syden? At jeg ikke ble med til syden, det angrer jeg veldig på nå, fordi nå sitter jeg nå her i Lillehammer. Har nå heldigvis Simon, Sander og Jon Thor her. Sorry at jeg ikke ble med. Tobias Finnskudd spør også om hvem mine nærmeste venner er, og jeg har faktisk ganske mange nære venner. Sånn som alle dere i klassen, dere er veldig nære venner. Thomas Robertsen, Trym Rengård, Marius Letten, Sigurd og Tobias Høgås, søskenbarna mine. Tobias har også spurt om fortell om russetida, så jeg vet ikke om jeg orker å fortelle så mye, jeg kan heller bare legge til en sånn video. Så kos dere med den. Bad like a boom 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 boom. Det var ganske syk. Russetiden var bra, men mye syk. Mikkel.no, Mikkel Bråstad, spør om hva jeg fikk på eksamen. Og, jeg hadde religion. Fikk faktisk 6. Tobias Finnskudd spør om andre interesser enn ski og triksing, filming, YouTube. Tobias spør også om hva jeg husker best fra NTG. Det jeg husker best fra NTG, det er 3.-klassen sin Østerrike-tur eller USA-turene. Og kanskje når jeg landet Double Cork 1080 i Østerrike i fjor. Mikkel spør om den fineste rumpa jeg vet om. Markus Myrvold spør om hvorfor jeg ditchet dem til syden. Det var vel egentlig veldig dumt av meg. Jeg skulle ha gjort det. Mikkel Bråstad spør om hvorfor jeg vlogg. Og jeg vlogg fordi for det første så var det litt for jeg ville bare vise hvem jeg er. Hva jeg har gjort her på NTG. Litt for å bare vise andre hva... Jeg har gjort på NTG, og bare for å... Jeg har liksom alltid hatt lyst, fra jeg var liten så har jeg alltid hatt lyst til å filme, og... Ja, Halvar Hartviksen sier bare... Jeg ville bare si hei, hvordan går det med deg? Det går fint med meg. Veldig gira på at det er sommerferie, og at jeg skal hjem snart, og at jeg har begynt å pakke ned og sånn. Hvordan går det med deg? Trym Rengård spør om hvem er ditt største forbilde, og... Det er vel kanskje deg, Trym. Men, hvis jeg skal tenke sånn kjendis og sånn, så... Sondre Justad. Ikke fordi at jeg liker å synge, for det gjør jeg ikke. Men han er bare en kul kar. Treningsmessig. Christian Guzman. Han er tøff. Får jeg spørsmål av søskenbarnet mitt om... Eller han skriver at jeg skal gå på butikken og kjøpe kondomer. Så det får vi se kanskje om vi gjør en annen video. Jakob Gjerstad spør om hvor mange jeg har... Mikkel Bråstad spør familie eller venner.
familie. Siste spørsmål jeg har fått, eller requesten. Gjør en backflip på flatmark, hilsen Erik, av Oskar Røberg, eller Roberg. Og det har faktisk Mikkel også spurt om, så da blir det en backflip, og så ser vi om vi har noen flere spørsmål og svar. Jeg ser den var bra. Jeg har så vondt i ryggen, så